Rudolf Nilsen, ja, var den, og han ble jeg uatskillige venner med. Han jeg traff av mine i ynglingeforeningen. Jeg stakk innom der. Jeg var helt meget nysgjerrig. Jeg var på Barat blant annet, og jeg var inne med ynglingeforeningen. Jeg ville vite mye. Og jeg fikk han selvfølgelig meget snart over til Kristiania Arbeidersamfunn. Og han og jeg ble uatskillige venner. Vi reiste da vi hadde tatt vår eksamen til Tyskland sammen. Og da reiste vi på kommunistisk basis, for å si. Vi skulle arbeide sammen og sende artikler og dikt hjem til arbeideravisene i Norge. Men det var det med Rudolf Nilsen, som jeg ikke skal bebreide ham, at han måtte arbeide så lenge med sine ting. Han hadde så vondt for å levere en ting fra seg. Og han ville aldri betro seg til meg eller la meg se det mens han holdt på med det. Og en av oss måtte jo skaffe pengene. Og følgende med at jeg også den gangen måtte skrive vers på løpende bånd. Og sende hjem så vi fikk penger. Men vi behøvde jo ikke så mange penger, for den gangen var det jo inflasjon i Tyskland. Det er riktig nok det at det er få dikt Rudolf Nilsen har skrevet. Ja, i grunnen er det det. Skjønt, noen fikk han ha laget, til gjengjeld er de gode. Og det synes jeg er minst like viktig. Kan jeg få lov å lese et lite dikt av ham nå? Ja, gjerne det. Det skrev han ikke på den turen, for dette er så et typisk Oslo-dikt, og det er jo som Oslo-dikteren han er mest kjent, og som sosialistisk kampdikter. Men dette er en stemning fra. Han har kalt det Midt i byen.